I dag så jeg her med Agnete! Og i dag så skal vi ha en 2 truths 1 lie video challenge. Og så har vi laget en video på din kanal, så dere må gå og sjekke den under i infoboksen. Det er også litt sånn der truths der, men det er litt mer sånn dares også da. Så hvis dere vil se om jeg gjør noen syke ting, så er det bare å sjekke det. Så tror jeg vi kan sette i gang med denne her. Ok, så da er det om å gjøre at hun skal gjette hvem som er løgnen. Hvem som er løgnen, og vi, ja, så er det 2 sannheter da. Ok, nummer 1. Jeg har sånn ABC. Ok. Nummer A. Jeg snakker flytende fransk. B. Jeg har 2 katter. Eller C. Jeg har aldri hatt regulering. Flytende fransk, det er litt... men jeg vedder på det, sant? Siden det er liksom det mest usanne som man kan tenke. Du har... ikke hatt regulering. Kanskje. Du har aldri hatt 2 katter. Du tror det er løgnen? Ja. Det er feil. Å, jeg kan ikke flytende fransk. Å, søren! Det ble jeg tenkt liksom, obviously. Det er ikke sånn. Jeg lærte meg fransk på ungdomsskolen, og det eneste jeg husker er sånn der «Je m'appelle Emma, tout à pelle pour moi». Ja, det er alt man trenger det. Ok, neste min tur da. Ja. Så skal du høre her. Jeg har aldri hoppet fra høyere enn 3 meter. Jeg har blitt bitt av en slange. Eller jeg spiser hest nesten hver dag. Jeg spiser hest nesten hver dag. Sikkert et eller annet rar greier du og mor din spiser eller noe. En hestepålegg eller et eller annet ordspill eller noe. Men slange kanskje, siden du har ikke vært i Australia. Jo. Da tror jeg, hva var det første? At jeg aldri har hoppet fra høyere enn 3 meter. Det tror jeg er falskt. Feil! Jeg har aldri blitt bitt av en slange, heldigvis. Det var litt sånn der, ikke sånn litt ufarlig slange. Jeg vet. Det er sånn der, nei, jeg tror kanskje at jeg har hørt den. Ja, hoppet slange. Ja, hvis det hadde vært en farlig slange, så hadde jeg hvertfall hørt den. Ja, ikke sant? Da hadde du sikkert laget en gang. Ja, den gangen jeg ble bitt av slange. Den gangen jeg døde. Ja. Nesten. Da er min tur igjen. Ok, nummer 2. A. Jeg gråter av bøker. B. Jeg har hatt blåveis i halve ansiktet. Eller C. Jeg har farget håret brunt før. Du først har at du liker bøker. Nei, du gråter av bøker. Men ja. Du er sånn som sikkert kan... Du gråter av filmer, sikkert. Blåveis i halve ansiktet, det er ganske mye da. Nei, vet du hva? Jeg tror ikke du gråter av bøker. Du tror det er falsk? Ja. Det er feil. Ja. Hvem var det? Det var... det falske var den siste, at jeg farget håret brunt før. Å, sær har du ikke? Nei. Er det naturlig det navnet? Nei, det er det ikke. Nei, nå har jeg stripet det. Naturlig er det som er litt i her. Men du har aldri farget håret brunt? Nei, jeg har bare farget håret lysere. Men jeg har en blåveis i alle ansikt. Sær, hvordan skjedde det? Jeg falt på sykkelen. Åh. Og jeg besvimte, og jeg fikk en liten hjernerystelse. Og så måtte jeg være hjemme fra skolen en uke. Fordi at, ja, jeg vet ikke, jeg så elendig ut. Så når jeg kom på skolen, så måtte mamma bli med inn i klasserommet. Og fortelle liksom at grunnen til at jeg fikk blåveis, da dere at jeg ble banket opp hjemme. Ja. Jeg banket den ikke. Ok. Jeg har vært med i 2 episoder av Lilyhammer. Jeg eier ingen skjørt. Og jeg pratet bergensk frem til jeg var 4 år. Jeg tror den der, du eier ingen skjørt, det tror jeg er sant. Også, du er jo statist og sånne ting. Jeg tror det var noen bergengreier er falskt. Ja, farlig. Det var riktig? Ja. Yes! Jeg flyttet så mange ganger så kunne jeg henne. Det skjer med folk. Ok, nummer 1, eller A. Jeg har knust 7 mobiler før denne her. Jeg hater laks, og jeg fikk bare 6-ere ut av første videregående. Fader altså, jeg er så dårlig nå. Fant jeg det, det var skikkelig dårlig. Hva var det første? Jeg har knust 7 mobiler før denne her. 7 mobiler, det vil si 1 hvert år, eller mer. 7 år. Jeg hater laks, og jeg fikk bare 6-ere ut av første videregående. Du har ikke knust... Nei, fader, du fikk ikke bare 6-ere. Nei, du fikk ikke bare 6-ere. Tror du den er falsk? Ja. Det er feil. Nei! Jeg har ikke knust 7 mobiler for deg. Nå, sør! Jeg har ikke knust en eneste telefon. Kødder du? Jeg har knust så mange. Det vil si 2-3 stykker. Det er noen yngre barn. Knuste den siste halvdagen i dag. Jeg har vært i alle kontinentene utenom Antarktis. Jeg har en bror som er 19 år eldre enn meg. Og jeg lagde en hjemmelaget rap til russebussen min. Ok, jeg vet at du har en bror som er 19 år eldre enn deg. Hvis ikke det er brått, det er 18 år eller at du kødde meg eller noe sånt nå. Jeg tror den som er falsk er det med kontinentene. Du har vært på jordomreise, men jeg tror ikke du har vært innom alle stedene. Vent, jeg må tenke på hvilke kontinenter er det igjen da. Det er, ok, det er den Oceania, det har Australia sin del. Der har du vært. Og du har vært i Kina-delen, i Asia, og Europa, Amerika, Afrika. Har du vært i Afrika? Jeg tror jeg er fake. Tror du det er fake? Ja, søren. Jeg har ikke vært i, ja. Yes! Jeg har ikke vært i, hva heter det, Sør-Amerika, eller Mellom-Amerika. Åh, ja, den også, da. Ja. Men jeg har vært i Afrika. Du har vært i Afrika, ja. Ok, det er min tur. Jeg har et arr formet som et hjerte. Jeg var på date på mandag, og jeg har aldri hatt husarrest. Du har nok sikkert et arr, tykker jeg. Det er sånn typisk. Som en form som hjerte. Ja, ja, ja. Se for. Husarrest?
det er liksom gammeldags da, men det er folk som får det, hva til å si. Du har aldri hatt det, eller du har hatt det. Ja, jeg har aldri hatt det. Eller du var på date på mandag. På mandag, du var på fest på lørdag. Jeg tror det er sak. Jeg tror ikke, nei faen, jeg tror ikke du var på date på mandag. Det er sant. Yes! Eller det er riktig. Det er der. Jeg tror nesten du har fortalt om det. Det er faktisk det, ja. Yeah. Jeg har spist en død larve. Jeg gikk i klasse med Vilde fra Skam på barneskolen. Og jeg kjenner både Staceman og Katastrofe personlig. Det med Vilde er usant. Hvorfor? Fordi du har sikkert spist en larve i Asia. Og jeg vet det der med Staceman og greiene. Åh, søren altså. Jeg visste ikke om du visste det. Ja, det var riktig. Jeg skulle ønske jeg gikk i klasse med henne. Følg godt med, altså. Jeg og Vilde hadde vært beste venner. Jeg og venninna mi på ungdomsskolen pleide å sende kondomer i posten til folk i klassen, så de skulle få kjeft av foreldrene sine. En gang kjøpte jeg først T-banebillett etter at jeg hadde gått av fordi jeg fikk så dårlig samvittighet. Eller jeg ble kjørt hjem av politiet 2 kilometer fra hjemme en kveld da jeg var 15. Jeg vedder på at du sendte kondomer, fordi det gjorde vi alle. Eller jeg gjorde i hvert fall det. Og du har sikkert fått dårlig samvittighet, vedder jeg på. Så jeg tipper det siste er usant. Ja, det er riktig. Jeg visste det. Jeg hadde ikke engang tenkt på det. Jeg glemte liksom å kjøpe T-banebillett. Jeg bare, shit, tenk om... Altså, jeg må jo kjøpe billett og bare tenke om hvis det kommer noe. Har du aldri snikket på bussen eller toget? Jo, det har jeg, men det var ikke veldig gjerne. Siste. Jeg har hoppet i fallskjerm i Australia. Jeg har fått en charm av Hasse Hope på Happen. Eller jeg har aldri prøvd snus og røyk. Siste er bullshit. Tror du det? Nei. Har du sagt at jeg har aldri prøvd? Prøvd snus eller røyk? Nei, altså... Hæ? Nei, da må jeg tenke deg. Sa du at du ikke hadde prøvd før? Nei. Men du har ikke gått med fallskjerm. Du hadde laget en video om det, laget et bilde eller noe. Jeg tror fallskjerm er feil da. Du tror det? Ja. Ok, det er sant. Er det riktig? Ja, jeg skulle ønske det. Men du har aldri prøvd snus eller røyk? Nei, jeg har ikke. Jeg er på fest mye, men jeg holder meg unna sånt nå. Ja, du er ikke like dum som alle. Jeg er englebarn, jeg også, skjønner du, på noen punkter. Ja, men det er bra det. Så er det charme og haste hope på Happen. Jeg vet ikke hvem det er engang, siden det var så sykt komplisert. Det er sånn Karl Johan, programmet. Jeg har ikke sett på det, men... Han og Bart, i hvert fall. Dere vet hvem det er. Ikke sant? Ja da, dere vet det. Han charmer meg, det vil si superlike på Happen, som er det samme som Tinder. Så ja. Åja, sånn ja. Ok, nå... Men jeg tror jeg vant for det da. Ja, du vant garantert. Ok, jeg håper at dere likte denne videoen her. I så fall gi den en tommel opp. Gjør da. Visste dere noen av greiene? Kommenter under. Ja. Husk å sjekke ut videoen til Agnete. Ja, den var ganske så morsom å filme. Ja, ja, det var helt forferdelig. Jeg har ikke filmet den da, men det var... Filme etterpå. Ok, vi ses veldig snart igjen. Ha det bra!